takk for invitasjonen. Og for meg så det jo veldig kjekt å stå her framfor Kulturhuset i Åsane, som også en annen viktig sak som jeg har kjempet for. Og Bybane også en slik sak som viktig for Åsane. Og det som har vært viktig for Senterpartiet hele tiden, det å sikre Åsane en grønn utvikling og enda bedre kollektivtilbud. Og jeg mener at nå det vår tur til å bli prioritert. Senterpartiet har vært en pådriver i Bergen for bybanesaker i de siste 20 årene. Jeg satt jo i Bergen bystyre fra 2003 til 2007, og da var dette en viktig sak for meg da, og jeg vil si det en enda viktigere sak for meg nå. For skal vi få til en grønn utvikling og ta vare på det grønne Åsane, så må vi stoppe den bilbaserte utviklingen. Det skal være enkelt å ta seg fram, både til fots, sykkel og ikke minst ved kollektiv. Både i Bergen, men også i Åsane. Så det sånn at selvsagt dette den viktigste klimasatsingen som står bakom her. Men det jo også en viktig byutviklingssak. Og at det skal bidra til gode nærmiljø og attraktive plasser. Det ser vi har også skjedd når vi har bygd baner mot sør. Så har jeg lest at en krone som har vært investert altså hver krone som har vært investert i bybaner fører til 20 kroner i andre investeringer. Og det aller viktigste jo at dette vil dra Bergen i en miljøvennlig retning. Senterpartiet på Stortinget har slått fast at vi vil sikre statlige midler til bybaner gjennom byvekstavtalene. Senterpartiet har også støttet merknader, for det alltid diskusjon om trasé. Og vi har støttet merknader om at regjeringen bør følge opp at det planlegges et langt miljølokk i Eidsvåg, sånn at den kan ta vare på naturverdier, landbruksverdier og bymiljøet i Eidsvåg. At det blir ivaretatt på en god måte. Åsane var jo egen kommune frem til 1972. Vi ble faktisk tvangssammenslått. Men jeg skal ikke snakke om det. Men altså, kommunestyret i Åsane hadde altså før sammenslåingen vedtatt en klar plan om og en trasé for forstadsbane fra Botlabo til Hesthaugen. Når en blir slått sammen med Bergen, så la Bergen bystyre disse planene i en skuff, og så vet vi at den satser på motorveier. Det altså 50 år siden. Så kan vi fint si at det var en feil prioritering den gangen. Men vi må ikke vente 59 år for å få dette her realisert. Og det var jo ganske framsynte politikere den gangen som så at her måtte en prioritere kollektivt. Men nå må det i hvert fall være Åsane sin tur snart. Nå har Åsane 42 000 innbyggere. Det på linje med andre norske byer, sånn som Arendal og Ålesund. Og det klart at på Østlandet så får de mange statlige midler til å bygge jernbane, intercity, og vi fortjener faktisk her i vest, i Bergen, Hordaland og Åsane, at den får statlige midler til den viktigste kollektivsatsingen, infrastruktur, som også en kjempestor og viktig miljøsatsing. Det jo bestemt av Bergen bystyre i 2000 at Bybanen valgt for å være ryggraden i kollektivtilbudet i Bergen. Av ulike grunner så Åsane utsatt, men nå det jo Åsane sin tur. Og det et statlig ansvar, det Stortinget sitt ansvar å sikre statlige midler til denne investeringen. Og det et ansvar som Senterpartiet klar på at vi skal ta. Og da skal jeg ikke si annet enn god bybanemarsj, sykkelmarsj og et godt valg. Takk.